Bjóttu trusleg hastu frá Distarbrian. Daniel Pauli Høygaard finnur Akme Keita til Nenan Stankovic, men her stendur Tryggvi Askam. Pers 15 minutter er farin av Disten og dette hendur. Keita finnur Johan Simon Edmundsson, 8-0. Etter Bjóttu trusleg vi laks i 8, tirsdag som Toftamön sitter løykfyrna nýjur. Henne Rupaksen til Tor Ingar Axelsen og Veru Feldur. Brottspark. Det er enda for Jens Erik Rasmussen som vil sette seg kjøta. Han snuter Vlada Filopovic. Jaunløyker 8-8. Bjóttu trusjer og vikskiftet gjør shotmåler ved trusjer av gamle Ole Olsen. Han er sjåmauer, men hever spalt fotball til han er ved høyme i mittelturene. Det er ikke så vel til han å våta forlignende søgnesne, at han og Bjóttu trusjer har gjort eldal om at han skal være høyme av kappingarer ut. Tofta menn byrja av 17 hållag 8 og 4. Andri Olsen er 4. Her setter Nedente, men er ånøver. Det er da tullige 17 hållag er hette hender. Lengur bøltar inn til Johan Simon Edmundsson, som kommer fra vi 0-7 Vesterverjene. Her stender Keita, 2-8. Lúlse Vestur setta menn langur fram af öllin. Tor Ingar Axelsen vil ikkje høy mot hans stí, leggur bøltin i 16 metrin, Henry Rupaksen fær skallar hann i nýtti, men er engstadur. Vi 8-3 sé kunnu økt om múnin. Det dendi púra frýur, men trykk vi Askan Bjargar. Fitt omfærer det, har jeg tofft av min åkne seg sti, og jeg var nå kropp seg opp av fjorda plås. Jeg er ganske kjølig vel nok til å spille jokken. Vi har spilt for ødelegget av disse fremme og den, og spiller ikke kjørt seg med det. Men først og femte av måten er 8 vidt, så sauna og sånn er løtt og lov å ta om den etter disse. Men sammen om det ikke alltid at det har en fortjent sikker. Jeg var ikke alt litt godt, og jeg var ikke håpende å være fortsatt etter gav steg med jokken. Jag hållde att första matchen att time kommer allt för tulliga och jag vet inte vi kommer gott nog att röja så men då vi kom in i sätten och lägg så kommer det angående rulla fyra kan alltid. Nej, det är alltid det värst nog gott. Alltså vi arbetade gott nog men vi fick inte tjänka samma lugg alltså. Så måste man arbeta mer.